Halla, folk snår vi her, og i dag skal vi spille litt Teen Tiberen. Unnskyld for at det har vært litt mye streams og sånn, men jeg har begynt å like å streame ganske mye egentlig. Også Teen Tiberen, og det er det eneste jeg kan å spille egentlig, som jeg får til da. Da starter vi her. Ok, da løper vi. Så god, så... Nei. Vi kan prøve å holde oss så lenge, eller så lenge som mulig oppe her. Det tror jeg er litt lurt. Oi. Jeg vet ikke om jeg sa det i sted, men jeg håper mikrofonkvaliteten er ganske så bra. Fordi jeg har en sokk over mikrofonen min. Så jeg ville prøve ut noe nytt nå. Jeg nå bruker popfilter som jeg måtte teipe på, og så mute han helt til mikken sin. Det er sånn knapp på Blue Yeti'en som mute mikken, og da popfilteret klemte den inn hele tiden, så ja. It just got fucked up. Opp, men nei. At det går an. Helt utrolig. Det går ikke an, altså. Ok, da løper vi her. Hopp, sves, og gå, så danses, og reven, tror jeg. Og så kommer Mr. Bean inn, og ødelegger alt. Jeg synes jeg har hørt noen komme inn, ja. Jeg vet ikke. Oh, that was close. Oh. Nei. Jeg kommer tilbake når jeg kommer inn i en ny runde. Ok, da starter vi om 10 sekunder, og da bare står jeg her, for da ser det ut som man bare... starter igjen sånn. Det er helt, helt utrolig. Det mappet her er veldig mye mindre. Jeg har sett 3 ganger så lite. Åh, jeg hater folk som prøver å få meg ned. Dumme fans. Nei, jeg har ikke fans. Jeg har jo ikke fans da, vet du. Ok. Skal vi være... nei... Oi... Det kan hende vi faller ned også, vet du, hvis vi prøver på noe sånt. Eller vi og jeg da. Unnskyld at jeg gjør sånn... og sånn der, men... That's just how it will be do if I am dårlig in the house. Sånn... Og sånn. Håper jeg ikke gjør noe dumt nå. Nei, jeg trodde jeg feilet, ja. Hvis jeg feiler nå ganske fort, så tar jeg en... Hvorfor tok jeg dobbelt jump der egentlig? Ja, samme det, by the way. By the way, officier, by the way, ok, samme det, nå holder jeg kjeft. Hvis denne runden blir alt for kort, så tar vi en runde til. Ja, vi tar en runde til, vi. Ok, da starter vi om 5, 4, 3, 2, 1, 0. Eller god. God. 4, 3, 2, 1, god. Slutt å få meg ned. Nei! Lander jeg på nederst allerede? Nei. Ja. Da så. Det er litt merkelig map der. Holy shit.
Oh, so close. So close, close. Hejsan. Ikke den der fyren som prøver å få meg ned hele tiden. Skal jeg prøve å ta denne? Hæ? Jipp? Hæ? Er det du vil? Er det fight du vil ha? Da er det fight du skal få. Nå ble jeg skikkelig kineser her, altså, men det er liksom sånn man må være noen ganger. Der, ja. Å ja, stikker av. Neida. Come back here. I can fight you. I have kung fu. In my hue. You see? You can't stop me. I am your dog. Faen. Nå ble det mange runder her, men jeg håper jeg vinner aldri, men jeg orker liksom ikke å recalle til jeg vinner. Så er det vel klokka ett på natta når jeg spiller inn der, så ja, jeg håper dere likte videoen. Gjerne legge igjen en like og en kommentar, og hvis dere abonnerer, så setter jeg veldig stor pris på det også. Jeg blir veldig glad. Så lurer på om dere kunne hjelpe meg med å nå 400 subs. Eller ikke sånn hjelpe meg, men dere kan dele kanalen min hvis dere vil da. Jeg bare lurer. Jeg bare spør, ja. Ja, da snakkes vi. Ha det.